Dirigente, landsmøte, kamerater. Jeg henviser da til 424. Prioritering og utbygging av rik og hold av vei. Nå jo regjeringen gått inn for at pengene skal sendes over til kommunene for å ta seg av fylkesveiene. Og det ser jeg som et stort problem. For har kommunen først dårlig råd fra før, så tar de gjerne og klipp igjen litt på den der vedlikeholdssekken, og så blir veien enda dårligere. Og jeg tok det opp på forrige landsmøte, at mye av veien i dag er sånn at staten de setter opp fotoboks for at de skal ta fartsyndere. Men til dels er standarden så dårlig at du skal jagge og være glad hvis du kommer fram til en fotoboksen. Takk.